kickstarten. Det andre V5 løper I gang. Det handler om kaldblods. Kjapp ut nummer 1, Horgen Don. Det også fire Brenn Junior. Fire Brenn Junior fort av gårde fra start. På vei mot et. En Horgen Don ut I hans spor. Galopp leder for to Røstekongen. Eller trøbler I hvert fall. Åtte Sogna 1 Tau gått I gang. Oppe som fjerde femte. Dog I drøye spor. Nummer 6, fem Reitpoll begynner seg an utvendig. Blir uten rygg når nummer 1, Horgen Don kryper ned en stund. Tre Miami år ut av taktene. Fire Brenn Junior der fremme. Fire Brenn Junior smak seg en Horgen Don. Der etter seks vengerane. Fortsetter via sporene Sky Maurstad-Hylden innenfor den nummer 5 Reitpoll. Så til Sogna 1 Tau der etter innvendig to restegangen og lengder til tre Miami. 500 meter etter 28,7. Nå med en Horgen Don utenfor fire Brenn Junior. Sky Maurstad-Hylden fortsatt I sporene. Galopperer så. Fem Reitpoll da Jan utvendig. Innenfor den seks vengerane så har vi åtte Sogna 1 Tau. Inn for den nummer to restegangen, deretter ned igjen sju Maurstad-Hylden. En Horgen Don overtar, en Horgen Don, det handler om favoritten, en Horgen Don som bak seg fire Brenn Junior. Det har blitt noen lengder ned til seks vengerane, fem Reitpoll. Åtte Sogna 1 Tau fortsatt Jan Utven inn for den nummer to restegangen, og rett og slett har vi sju Maurstad-Hylden. Disket en tre Miami som har trøblet min til å begynne med. En Horgen Don, Geir Vegard Gunnarsen først og kommer først til de første tusen, setter disse til 29,2. Vi har rundt igjen, og en Horgen Don som jager sin tredje for året I føringen har bak seg fire Brenn Junior. Deretter så har vi nummer seks fingrene ut med den fem Reitpoll, deretter åtte Sogna 1 Tau. Bakerst fjerde innvendig nummer to restegangen, sammen med nummer sju Maurstad-Hylden. En Horgen Don, fire Brenn Junior I ryggen, seks vengerane bak den, fem Reitpoll fortsetter vi andre sporet. Åtte Sogna 1 Tau fint med Jan utvendig bak den, så har vi nummer sju Maurstad-Hylden. En Horgen Don har blitt en for så vidt åpning, 29 de første tusen kan sitte I beina. En Horgen Don som bak seg fire Brenn Junior utenfor den fem Reitpoll, sju Maurstad-Hylden galopperer på 9-8 Sogna 1 Tau setter fart. Steinseth på gang med nestfavoritten, eller tredjevalget, nummer 8, Sogna 1 Tau. Kommer opp utenfor 5, Reitpoll, 4 Brenn Junior. En Horgen Don fortsatt der fremme. En Horgen Don som makser 4 Brenn Junior utenfor den 5, Reitpoll. Lenger ut, nummer 8, Sogna 1 Tau. Bak disse nummer 6, Vengrane. Vi har 500 meter igjen til mål. 500 meter nå etter 32 drøyde. En Horgen Don fortsatt I føringen. Har bak seg fire Brenn Junior, fem Reitpoll, åtte Sogna 1 Tau. Vi har sporene, seks Vengrane sliter, to restegangen sliter. En Horgen Don... Så jeg vil stå der ute I oppløpet. En Horgen Don som har lengten til fem Reitpoll som fortsatt gjør det bra. Åtte Sogna 1 Tau via sporene fire Brenn Junior letter åpning. Ut I oppløpet med nummer 1 Horgen Don fortsatt fremst. Åtte Sogna 1 Tau kommer utenfra. En Horgen Don, åtte Sogna 1 Tau. Deretter fem Reitpoll, fire Brenn Junior letter fortsatt åpning. En Horgen Don slenger seg så I galopp. Da det åtte Sogna 1 Tau som klart å overta. Fire Brenn Junior fortsatt fast. Fem Reitpoll fortsatt med. Der åtte Sogna 1 Tau som har fått et grep om det hele. Røk husk... Nummer 8, Sogna 1 Tau, Bjørn Steinseth, 8 Sogna 1 Tau, fram 5 Reitpoll, tredje til 4 Brenn Junior.